lykke til i de voksne rekker. Ja. Hei, Benedikte. Jeg vil si tusen takk for alle de årene som vi har vært venner, og helt til nå, og helt fra da vi fanget slange i lekeparken. Det er kanskje det første minnet jeg husker fra oss, men jeg føler at jeg har kjent deg hele livet, og det er veldig bra at vi kan være venner fortsatt, selv om vi kanskje ikke er så mye sammen nå mer. Men jeg håper i hvert fall at du får en kjempefin dag, og at du får mye som du ønsker deg. Så ja, jeg kjemper deg. Hei, Benedikte! Vi er superglade! Hallo, Benedikte. Her sitter jeg høyt oppe i et tre i jungelen, og skal si et lite vers til deg. Eller det er ikke et vers, da. Det er bare noen randomme ting som jeg finner på nå. Det er jo sant, da. Men jeg er i hvert fall utrolig glad i deg. Du er min aller, aller, aller beste venn. Og jeg elsker deg utrolig mye. Vi har gjort utrolig mye gøy og ikke gøy opp gjennom tidene. Og jeg har utrolig mange minner med deg. Jeg vil gjerne få sagt at jeg ønsker deg en riktig fin og bra konfirmasjon. Jeg håper du får mange gaver du ønsker deg. Og at du får en fin dag. Ja, det var en liten hilsen fra meg til deg. Ha det! Ja, hei, Benedikte! Ha det! Starta nå. Hei, Benedikte. Gratulerer med dagen. Hei, Benedikte! Gratulerer så mye med konfirmasjonen, og lykke til videre i livet. Vi er veldig glad i deg. Hei, Benny. Jeg skal si noen ord til deg, jeg også. Jeg håper du ble veldig glad for videoen du lagde, da. Og ja, og så vi har vært bestevenner veldig, veldig lenge, og jeg tror du er glad der. Vi har også kranglet litt, da. Men jeg tror alt er over nå, og vi krangler nesten ikke noe lenger. Det er litt vanskelig å beskrive det, for det betyr så utrolig mye for meg. Og jeg trenger veldig å stole på deg utrolig mye. Og ja, jeg bare jeg er så glad i deg, og vi har opplevd veldig mye morsomt sammen. Det har vært rampete og krei og ja. Ja, vi har også ikke opplevd så mye morsomt. Men jeg tror mest morsomt, så det er bra. Og jeg håper, som sagt, det ble veldig bra for videoen, fordi vi har jobbet veldig med videoen for at du skal bli glad. Og som jeg sa, det er jo en overraskelse, så overraskelse. Og så vil jeg bare ønske deg lykke til på konfirmasjonen. Jeg håper du får en kjempefin konfirmasjon, og for det du ønsker deg, gaver. Håper du blir veldig glad på gaven min. Jeg vil ikke noe gave, men ja. Det er kanskje en liten en. Og ja. Ha det! Hei, Benedikte. Jeg er så glad i deg. Jeg er lei meg for at jeg ikke står foran deg og sier det her. Du har støttet meg gjennom alt. Jeg hadde ikke klart meg uten deg. Du støtter meg hele tiden når jeg er lei meg og gjør sånn at jeg blir glad igjen. Jeg husker når jeg fikk husarrest, da vi alltid fikk begge to. Siden hvis jeg fikk husarrest, så hjalp det meg å kjefte, og da fikk begge husarrest i stedet. Men hvis jeg kom først ut, så hjalp jeg deg, og hvis du kom først ut, hjalp du meg. Så vi støtter hverandre. Vi kan si alt til hverandre. Jeg stoler virkelig på deg. Kjempeglad i deg. Kos deg masse. I dag håper du får en flott konfirmasjon. Ha det. Hei, Benedikte.
Nå har jeg kommet tilbake fra kirka, og jeg skal selvfølgelig også ha en hilsen til deg på denne videoen som vi har laget. Det var veldig fin seremoni forresten. Jeg er veldig glad for at jeg fikk være med på den. Først vil jeg bare gratulere med deg med dagen. Jeg håper at den blir veldig fin. At du feirer den sammen med alle du er glad i, og får masse fine gaver og masse penger. Du er en veldig fantastisk person, Benedicte, og jeg er veldig glad i deg. Jeg har ikke kjent deg så lenge som alle de andre som er her, men jeg har kjent deg i 2 år nå. Vi begynte å snakke sammen på Nettby, og jeg kjente fort at du kom til å bli en... Jeg kom til å bli veldig glad i, og det har du blitt. Du har faktisk blitt min aller beste venn. De 2 årene som har gått nå, mens jeg kjente deg, så har du alltid vært her for meg, og støttet meg når jeg ikke har hatt det så bra, og når det har skjedd ting som er ubehagelige, så har du alltid vært her for meg. Det er alltid en klem å få trøstende ord, en skulder å gråte på. Det betyr veldig mye for meg. Jeg begynner nesten å gråte. Nei, jeg begynner å gråte faktisk, ja. Men gratulerer med dagen, Benedicte. Jeg håper den blir veldig fin. Jeg er veldig glad for at jeg får være med på den. Lykke til videre i livet. Jeg elsker deg.